de siste tider. De siste tider kommer Jesu fødsel. Det står det mye om i Paulus sine brever. Ikke minst i Galaterbrevet. Nok om det. Men altså, så lever vi i en privilegert generasjon. Og etter 1948 har vi som kristne, eller mennesker, sett flere oppfylte skriftprofetier i denne boka her, enn samtlige generasjoner, siden Gud skapte Adam og Eva. Det er ca. 6 årtusen tilbake. Vi er vitne til om lag 700 separate, adskilte skriftprofetier i Bibelen, er nå inne i en konkret og bokstavelig oppfyllelse. Og det store universale tegnet Jesus har gitt for hele menneskeheten, er at når jødene begynner å strømme hjem til landet, som vi ikke har vært i nærheten av på nesten 2 årtusener, da er det en indikator på at Gud forbereder seg til Jesus tilbake. For det lovte han. Det var det siste han svarte når disiplene spurte. De spør han rett ut. Vi kaller det Kristi himmelfart, ikke sant? Og det står i apostelgjerningen 1, fra det 6. til det 12. vers. Jeg bare refererer sånn essensen av det. Men det er rett før Gud hentet Jesus opp til himmelen fra toppen av Oljeberg i en sky. Og så forsvant han i en sky, og så før det skjer så spør de, Herre, gjenreiser du på den tid, altså når du kommer tilbake, riket for Israel? Så står det 6. og det 7. vers. Og hvis disiplene hadde misforstått Jesus, da hadde han i alle fall ikke etterlatt i meg en kjempemisforståelse. Jeg kommer aldri igjen. Da skal det spres for alle vinger jeg er ferdig med det som folk. Jeg tok ikke imot meg, jeg tok ikke imot verket mitt, Golgata, det braket meg, det til og med korsfestet meg, tok ikke imot budskapet, jeg er ferdig med dere. Men han sa ikke det. Gud har fastsatt tiden, står der. Men det var ikke det de skulle opptatt med der og da. Det de skulle først være opptatt med, det var å holde seg i ro. Inntil de fikk kraft for det høye. Etter Shavuot, pinsa, da kom ilden på Sionsberg. Det satte seg, delte seg som ildtunger, og alle jøder som kom fra Persia, fra Armenia, fra Svarthav, fra Italia, fra det som er Tunis, alle kjente sitt språk. De talte ulike verdensspråk. Og så var noen som sa, det er jo beruset. Så sier Peter, det er jo ingen som er beruset, det er bare 9:00 på morgenen. Det er jo om kvelden og natt folk er beruset, sa han. Det er jo bare den 3. time, og det er 9:00 på formiddag. Nei, de er fylt av den hellige ånd. Og så fikk vi høre en annen Peter. Han bare noen uker formiddag til med banne på at han ikke kjente Jesus på grunn av igjen til Jerusalem. Kjente dialekten på Peter, for de skar opp herren i Galilea. Og sør Israel rullet de på herren, som østlendingen gjør. Så Peter, han ble tatt på dialekten sin. Du oversender det. Dialekten din røper det. Jeg vet ikke hva du snakker om, ikke sant? Og Jesus sa, du skal få deg med 3 ganger før han galer. Og så goler han. Da kom han i huet. Han gikk ut og gråt bittert. Og det var på Sionsberg. Det er rett der David ligger gravlagt. Og der Jesus hadde siste måltid med sine disipler. Vi kaller det for øvre sal, eller the upper room. Nok om det. Så står det at Gud har fastsatt tiden. Men de skal ikke være opptatt med det nå. Nå skal de holde seg i ro, og når de får kraft fra det høye, skal de være vitne i Jerusalem, Judea og Samaria, og helt til Eiken. Vet du det? Det står jo ikke det. Til jordens ende, all over the world, hvis du vil ha det på engelsk. Så har Gud fastsatt tiden, og så sier Jesus noe utrolig sterkt. Og han bruker Peter bare noen uker etterpå. For da går de opp til bønnens timer. De skal inn og be i tempelet i Jerusalem. Og der sitter en mann som har hatt svak ankel i 38 år. Han satt i den fage port. Det var sånn noen søyleganger, bueganger, sa han. Og der gikk folk ut og inn, så den mannen hadde sett at han ligger og tigger penger i årevis. Og så tigger han av Peter, og Jakob og Johannes og disse her. Så tigger han av med seg. Så sier Peter noe utrolig. Gull og sølv, det har vi ikke. Men det vi har, det skal du få. Og så bruker han den kraften fikk pinsedagen på Shavuot. Den vi kaller første pinsedag. I Jesu Kristi Nazarens navn stå opp og gå. Og straks ble det styrke i ankelen. Det var ikke bare at han gikk. Vet du hva? Tempelet var kjempesvær.
Den er på 157 mål. Det er jo et stykke, da. Det er 500 meter den veien, så er det et stykke den andre veien. Da. Det er jo et svært område. Den er jo nesten som en flyplass, hvis du tenker sånn da. Men vet du hva? Det var ikke bare at han gikk rundt, han løp. Og da var det mange som kjente den mannen. Hva har skjedd? Så tar Peter tak i det. Så sier han, hør på meg, kom hen, jeg skal fortelle deg noe, sier han. Nå tar jeg resten med Apostelgjerningen 3, fra vers 17 ned til vers 21. Det er der det står. Sånn, jeg vet, da gjorde de uvitende, da rette livet søvn de. Du tenker på at de var med og ropte korsfest, korsfest. Men si, jeg vet dere gjorde det i uvitenhet. Like som deres rådsherrer. For dette var Guds besluttet råd. Men så utfaller han det jødiske valg. Vend om, sier han. Vet du hva? Omvendelse. Det er en omvendelse. 180 grader. Snu ryggen til det du har hatt front mot før. Vend om, så husvalelsens tider kan komme. Og den for dere, utkårede Messias, kan komme. Som himmelen skal huse inntil, og her er mitt poeng på i kveld, inntil de tider kommer, da alt det blir gjenopprettet. Ikke opprettet, men på nytt igjen. Gjenopprettet. Som Gud har talt om gjennom sine hellige tjener profeters munn fra eldgamle dager. Så tar Jesus eller Paulus og Peter et reserver alt han har lært av Jesus. Og nå lever vi i gjenopprettelsestider som aldri før. Bare tenk, ingen andre enn Israels Gud turde ta, når du ser her, en sjanse på å si, jeg skal spre det for alle vinder. Jeg skal spre det på hele jorda. Og når dere er ute, skal dere drives fra ett folk til et annet, fra ett rike til et annet rike. Aldri skal dere finne hvile for deres fot. Da skal bli kjeppjaget, løyet, hyggelig, trakassert, forsøkt utryddet, gang på gang. Og dere skal ikke finne hvile for deres fot, før dere finner hvile i fedrenes land. Det er den vandrende jøde. Til neste år er det 200 år siden 17. mai 1814. Da bestemte de noe på Eidsvoll, og der har jeg vært og preket mange ganger. Ikke bygningen, men rett ved siden. Og jeg kikket ut, tenkte, der ser det noe som ikke var bra, altså. Mye var bra 17. mai 1814. Men da bestemte de noe som Moses hadde forutsagt for over 3350 år siden. At jøder har ikke adgang til riket. Hva var det Bibelen sa? De skal drives fra ett folk til et annet, fra ett rike til et annet rike. De blir drevet ut av Spania, de blir drevet ut av England, de blir drevet ut av Germania, ble de inn i Polen, og så ble de drevet lenger øst. Og for 135 år siden var 75% av alle jøder i hele verden inn i Russland. I Norden snart. Og Bibelen bruker mye plass, spalteplass på det. Og der skal de ut ifra. Og bare på 20 år er det kommet 1,2 millioner jøder ut ifra Russland. Det er helt utrolig. For et par og 20 år. Hver 50 innbygger i Israel er russisk avstamning. Det er en veldig tid vi lever i. Men dette som er det mest spennende, hvorfor gikk ikke det jødiske folk i oppløsning? Alt var imot det. Absolutt alt. Og det sier språkforskere og de som gransker på etniske folkegrupper. Hvis et folk mot sin vilje, enten det er politiske begivenheter eller militære krefter som vil drive et helt folk ut av sitt land. Og det skjedde jo med jødene. Det var romerne som drev ut. Under Vespasian og Titus, og definitivt i år 135 under en grusom keiser som heter Hadrianus. Han som satt navnet Palestina på Jødeland. Nok om det. Men vet du hva? Da sier eksperter, hvis et folk mister sitt land, så går det 3 generasjoner, så har de mistet språket. Det er kun jøden som forstår og snakker hebraisk. Ingen andre skjønner det. Og skulle de bli forstått, når de blir spredt rundt i det svære romerske riket, som er hele Nord-Afrika og hele Europa, og helt til danskegrensen, Slesvig-Holstein, og helt til Uralfjellene. Det var Romerriket, et kjemperike. Skulle de bli forstått, så måtte de lære nye språk, og det er en stor fare. Det er den største oppløsningsmuligheten. Altså, når folk mister språket, så går de i oppløsning. Og definitivt etter 4 generasjoner.